President, representanten Vedum og Senterpartiet prøver å fremstå som forsvarspartiet. Og beskylder regjeringen for å bygge ned forsvaret, heimevernet, underfinansiere langtidsplanen. Det er jo verdt å minne representanten Vedum om hva som var status i norske forsvaret etter 8 rød-grønne år. Etterslepp på 2,5 milliarder på vedlikehold, reservedeler, tomme beredskapslager, tomme ammunisjonslager. Viktige forsvarsanlegg som Olavsvern ble ledet ut til russiske interesser før det ble solgt. Fregattene lå til kai ved Håkonsvern. Man var med på å lane flere heimevernsdistrikt, redusert omfang av øving og trening. Så vil Senterpartiet opprettholde flere baser blant denne Andøya. Samtidig så vet vi at våre gamle P3 Orion-fly flyr på overtid. Senterpartiet ikke har lagt inn penger i sin egen langtidsplan til nye overvåkingsfly. Mener Senterpartiet at det er forsvarlig for beredskapen, at ikke vi lenger trenger å overvåke nordområdene som vi har gjort siden tidlig på 60-tallet? Er det noe som vi er svært opptatt av, så er det beredskapen i Nord-Norge, eller i hele landet. Men klart med spesiell vekt på Nord-Norge, for der har man store sikkerhetsmessige utfordringer. Og derfor er den replikken her litt overraskende, for det eneste konkrete som kommer fra regjeringen i revidert nasjonalbudsjett, det er jo en svekkelse av beredskapen. Og det står rett ut også. Det er jo befriende ærlig. Det står at fremover så kan for eksempel ikke politiet lenger hvile seg på at man får bistand av Bell-helikopterne. Det er et sitat du kan finne i revidert nasjonalbudsjett. Så det er jo ingen styrking av beredskapen i Nord-Norge i budsjettet fra Fremskrittspartiet Høyre. Det er jo det motsatte, og det er det vi mener er grunnleggende uklokt. Og hvis du reiser til miljøet på Andøya nå, så ser du at det er en kjempekrise der, at de klarer snart ikke å løse oppgavene sine, nettopp for det er så stort frafall av folk. Så den prosessen som Høyre har satt i gang gjør jo at nå er vi en beredskapsmessig skikkelig dypt ned i overvåkningsfly, og derfor så kommer det inn amerikanske fly i stedet for. Så det er jo resultatene av Høyre sin politikk som nå skaper den beredskapsmessige krisen vi ser viktige deler av forsvaret i Nord-Norge. Representanten svarte ikke på spørsmålet mitt. Mener Senterpartiet at det er et godt signal til våre allierte og NATO, og at vi ikke skal opprettholde den maritime overvåkingskapasiteten, anti-ubåtkapasitet. Vi skal drive en base, men vi skal ikke ha fly der. Skal vi ikke være NATO i noe lenger og ta vare på den sikkerheten på vegne av oss selv og våre allierte? Vi må jo ha materiell hvis vi skal klare å gjøre det. Slagsvold Vedum. President, du gjerne inviterer med Agdestein opp til Andøya, og så snakker med de som faktisk har uniformen på, og som jobber med maritim overvåkningsfly. Og så kunne du spurt dem, mener de at Senterpartiets strategi når det gjelder Orion, nye overvåkningsfly, base har vært den beste strategien, eller mener de Høyres strategi har vært den beste strategien? Og da vil Agdestein merke at alle som faktisk gjør jobben hver bidrag, vil si jo Senterpartiets linje, Senterpartiets forutsigbarhet, det har vært den kloke linja som har hatt en bedre kapasitet nå, og også hatt en klokere innfasning over tid. For problemet nå er at man skal både bytte base, man skal ha nye kapasiteter inn samtidig, og man klarer ikke å løse oppdraget her og nå. Vi må hele tiden i beredskapsmessig sammenheng, spesielt i Nord-Norge, sørge for at vi har muligheten til å løse oppgaven. Og det skjer ikke nå. Og alle som har uniform på er svært uenige i den konklusjonen som Høyre har tatt med å legge ned Andøya og flytte ting til Evenes.